seg om å redde unionen. Det var gassrør til Grelland. Vi skulle bygge nye veier. Opprettholde sykehusene i fylkene. Og vi skulle bygge togtunnel. Hva gikk galt? Alt. Jaha, og hvorfor gikk alt galt, og hva skal du gjøre med det? Jeg tror det meste gikk galt, for det ble en regjering som egentlig lot som de skulle kunne gjøre noe de ikke kunne gjøre. Men Fremskrittspartiet, vi ønsker å fornye Norge, og vi vil fornye Norge. Og vi ønsker å komme i regjering for å bevise at vi kan fornye Norge også, og vi kan gjøre det uten bompenger, og vi kan gjøre det med glans. Ja, vi skal snakke om disse gassrørene. Ok. Hva er pakken? Hva er du ute etter? Hva er det du skal gjøre med disse her rørene fra Vestlandet? Nei, altså, Grenland og Porsgrunn er vant til industri. Vi kan industri. Vi har en befolkning som har vokst opp med foreldre eller familie som har gått skift. Men det vi opplever er at det er den ene fabrikken etter den andre som blir lagt ned fordi vi ikke klarer å konkurrere med Europa. Og så er jo paradokset da, at rett utenfor kysten vår så går altså gassrørledningen ned til Europa for å forsyne Europa med gass til energi og til industri. Vi ønsker å ta i bruk den gassen her. Vi har kompetansen, vi har folka, vi har historien til å skape nye fremtidsrettede arbeidsplasser. Så vi fortjener sjansen, men da må staten ta et ansvar, og det er det Fremskrittspartiet som vil gjøre. De andre har sviktet for lenge siden. Var det applaus, eller var det ikke applaus? Ok. Når det gjelder eldresektoren, som jeg vet at Karianne er svært opptatt av, hva skal dere gjøre for å beholde fylkessykehusene her? Hva skal dere gjøre for at det er ok å bli behandlet for noe, komme tilbake og vende tilbake igjen i samfunnet? Har FRP noen oppskrift på hvordan helsesektoren skal se ut i fremtiden? Nå er vi så heldige da, at vi har sykehuset Telemark her, som er det beste sykehuset i Norge, som har vunnet Norgesmesterskapet i sykehusdrift år etter år. Så det vi kan gjøre, det er å vise til sykehuset vårt, og vise de andre hvordan de bør drive sykehus. For vi har pasienter som kommer tilbake igjen hit, og er kjempefornøyde med det. Fabelaktig. Det var løsningen på hvordan eldresektoren ble... Unnskyld. Ja, og sykehusene. Jeg blir spurt om sykehus. Jeg synes det er noe som er mye viktigere å snakke om. Dere hadde en liten katastrofe her for et par uker siden. Hvordan løser vi det? Hvordan løser vi dette for fremtiden? Nei, det som er synd er jo at det er først når ulykka skjer, at det kommer statsråder i bøtter og spann ned til der katastrofen har skjedd. Fremskrittspartiet har nå i 4 år kjempet for å sikre at vi får bedre oljevernberedskap langs kysten vår, at vi får slepebåtberedskap langs kysten vår, nettopp fordi det som vi opplevde for bare kort tid siden i Langsund, det var det vi har fryktet, og det var det vi også så resultater av etter ulykka på Feie med serverulykka. Og det vi opplevde også var at det var mange, mange problemer, og man hadde altså ikke utstyret, og så går en ny ulykke, og da kom man på banen og sier at nå skal vi gjøre noe. Hvorfor tok vi ikke lærdom forrige gang? Og er det sånn at ikke vi skal ta lærdom av det som skjedde nå heller? Men i hvert fall hvis Fremskrittspartiet kommer i regjering 14. september, så skal vi vise alle at vi holder det vi lover, og vi sørger for at det blir skikkelig oljevernberedskap, at det blir skikkelig eldreomsorg, at det blir veier uten bompenger. Tusen. Det kom kjempeoverraskende. Ja. Nå er det gått 4 år, og vi snakker nok en gang om det som skulle ha skjedd, for eksempel når det gjelder å bygge veier fast og vold. Hva er det som har skjedd her? Hvorfor har det ikke kommet noe ordentlig vei? For eksempel fra motorveien og inn hit til Porsgrunn og opp til Skien. Nei, det er jo helt tydelig at regjeringen ikke satser på samferdsel. Altså når vi gikk gjennom punktene, hva er det som er viktig for Telemark når vi skulle planlegge vår valgkamp? Så endte vi opp med de samme poengene, samme temaene, samme utfordringen som vi hadde for 4 år siden. Så i Telemark så har det egentlig stått stille siden sist. Og det er derfor vi ber om en fornying. Det er derfor vi ber om tillit. Da Siv Jensen skal bli vår neste statsminister. Oh. Jeg har et lite spørsmål som jeg synes er ganske viktig. Og det er, hvordan
skal dere fra Telemark ha en betydning når dere kommer inn på Stortinget i Oslo? Dere har vært der, dere to, i 4 år. Hva har dere gjort? Hva er det som gjør at dere skal fortsette? Det vi i hvert fall har gjort er at vi har tatt opp saker som har vært viktige for folk i Telemark, både vanlige folk og næringsliv i Telemark. Vi har fremmet masse forslag i Stortinget, vi har tatt opp spørsmål i Stortinget, vi har saker som er viktige for Telemark på dagsorden. Jeg tror ingen i Stortinget eller i regjeringsapparatet ikke vet hvor E18 i Telemark er, eller hvor gassrøret som vi skal ha til Telemark er hen. Vi har fått mye kjeft fordi vi har tatt opp viktige saker for Telemark i Stortinget, og det kommer vi fortsette å gjøre hvis vi får fornyet tillit 14. september. Ok. Fabelaktig. Dere har laget et 100-dagersprogram. Kan du fortelle meg hva som skjer etter 14.